I dag tenker jeg skal ta og vise deg hvordan du kan lage glutenfri fried chicken, som faktisk god. Og det med hjelp av dette supermelet, kefmel, jeg vet ikke om du har hørt om det, det brukes til å lage injera, som en utrolig sunn type pannekake, om jeg kan kalle det det, som fermentert, så den har masse probiotika, og det her inneholder masse antioxidanter og jern og B6 og magnesium og om jeg ikke husker feil så tror jeg det her den minste kornsorten som egentlig ikke korn men som frø. Kjempesmå. Foran meg her så har jeg mange forskjellige typer krydder som jeg kommer til å bruke i denne her krydderblandingen til den friterte kyllingen. Du må ikke ha alle disse her type krydderne her, altså det holder også bare med salt og pepper og noe hvitløkspulver og noe paprikapulver. Det her på en måte den ekte KFC-oppskriften. De bruker liksom disse her 11 forskjellige krydderne. Jeg mangler faktisk en da, sellerisalt. Det ikke så farlig. Åh, det var ikke noe sellerisalt i denne her krydderblandingen her, smaker jeg. Det skjer jo ikke. Jeg kommer ikke bare til å bruke teffmel, jeg kommer også til å bruke potetmel, eller du kan bruke maisena, som da så å si ren stivelse, og det kommer til å gi en sånn god crunch når kyllingen blir fritert. Og jeg bruker alltid det mørke kjøttet på kyllingen. Det blir aldri tørt, uansett hvor lenge du steker det egentlig. Sammenlignet med kyllingfilet, som det veldig lett å steke tørr. I tillegg så kommer jeg til å bruke en litt sånn spesiell måte å fritere den kyllingen her på, som gjør at jeg skal fritere den på lavest mulig temperatur, rundt 130-140 grader. Sånn akkurat rundt det punktet hvor den der maillard-effekten begynner å skje, og det den der karamelliseringseffekten som du får når du steker en biff og sånt. Så når jeg friterer de da på en så lav temperatur i da lengre tid, så blir det her på en måte delvis en slags konfitering av kyllingen. Den rekker å bli mør og saftig, og samtidig utrolig sprø. Jeg synes det her helt klart den beste måten å gjøre det på. Da må vi begynne med å separere lårdelen fra klubben. Det er ganske lett. Da bare følger du det der leddet i kyllinglåret. Så hvis du merker at det er for hardt, så er det fordi du skjærer bein. Du skal bare skjære gjennom brusket. Jeg liker å trimme litt av det der overflødige skinnet, men jeg kaster det ikke, jeg tar vare på det. Så pleier jeg bare å legge det i fryseren, så kan jeg ta det frem hvis jeg skal lage noe kraft eller noe sånt nå, ha det i en gryte, og så brune det, og så ha opp i grønnsaker og den slags. Så skal vi bare ha det opp i en bolle med litt slatan, og så gni det godt inn, og så la det ligge oppi der en sånn 20 minutter, bare for å tørrsalte det litt. Så skal vi blande sammen krydderne. Jeg tar det veldig på slump. Bortsett fra hvit pepper egentlig, den ganske sterk, så den litt mer forsiktig med. Ikke så mye av den. Hvitløksslatan. Du finner oppskriften i skrevet format på nettsida mikane.no. Der det veldig oversiktlig. Og når jeg ferdig med å bruke et krydder, så setter jeg det på en side av bordet, sånn at jeg har litt mer orden på hva jeg har brukt. Masepreben. Timian pleier egentlig bare å ha opp i hel. Men akkurat nå så bare tar jeg sånn moseren igjen, sånn Morten. Bare for å være litt sånn ekstra, for å fordele smakene litt bedre. Ingefærpulver, basilikum, oregano, veldig lite oregano. Og så har jeg dette spesielle pulveret, koji, som en sånn type sopppulver, som tilfører sånn ekstra naturlig umami. Så bare blander du sammen det, og da sitter du med basen til krydderblandingen. Men dette må jo meles ut med litt teffmel, så da har jeg opp i omtrent 4 dl teffmel og 2 dl potetmel. Fordi potetmelet kommer til å være med på liksom crisp opp kyllingen da. Så det viktig å ha med litt av den stivelsen her også. Mens kyllingen saltes så det bare å begynne å varme opp frityroljen. Jeg bruker denne her fra Tefal. Ganske billig, jeg tror jeg betalte sånn 1500 kroner for den. Oleo Clean, som liksom filtrerer oljen etter du er ferdig med den. Ganske praktisk å bruke. Så da kan jeg bare stille den på den temperaturen jeg vil ha den på. Og nå setter jeg den på sånn omtrent 140 grader. Så skal vi blande sammen eggeblandingen. Da tar vi noe egg, og så har jeg litt mer teffmel og potetmel oppi der også. Og så har jeg noe flytende koji også, bare for å tilsette umami i alle mulige ledd. Og så pleier jeg egentlig å ha i sodavann. Men siden jeg ikke har det, så bare bruker jeg vann, og så har jeg på litt natron i stedet, sammen med eplesidereddik, for å få litt av den samme effekten. Men det går helt fint å bare bruke vann nå, altså. Så bare blander du sammen det, og hvis den for tynn, så har du oppi litt mer teffmel. Men røret skal ikke være tjukk, altså, det skal være en sånn tynn pannekakerøre. Så har vi en egen bolle med bare litt potetmel, det siste jeg hadde igjen. Så setter vi opp i denne rekkefølgen her, potetmel, eggeblanding, krydderblanding, og så legger du over på en tallerken. La meg vise deg. Nå begynner vi med et lårstykke oppi potetmelet, og så dypper den godt oppi der, og så får rista litt sånn overflødig potetmel. Og så bruker du den andre hånda på å dyppe oppi eggeblandingen. Det gjør det litt lettere med tanke på å få masse sånn lag på fingrene. Og så oppi krydderblandingen med den andre hånda. Og nå skal du trykke det ordentlig godt på, altså. Det som gjør at du får disse her fine, gode
lagene på kyllingen når det blir fritert. Her er det ikke plass til 4 stykker, bare 3. Det er viktig å ikke overfylle, for da kommer du til å senke temperaturen på oljen, og da kommer den ikke til å fritere. Så setter det på 20 minutter, så lar vi disse her konfritere. Se på den her, da. Se på den her! Og når det er fritert så lenge, så gjør det et eller annet med dem. De blir skikkelig saftige. Gjør det samme med drumstickene. Her fikk jeg plass til 4. Friteres også i 20 minutter. Så lar jeg de hvile i omtrent 20 minutter, bare for at smakene virkelig skal få satt seg. Så er det den store smakstesten, da. Shit, altså. Utrolig saftig og sprø. Siden jeg har fritert så lenge, så faller den bare fra hverandre, så her da. Seriøst. Og best av alt, jeg tror ikke jeg hadde tenkt over at disse her er glutenfri i det hele tatt, faktisk. Det smaker vanlig fried chicken. God dang. Bare se på det her, liksom. De her må du seriøst prøve, enten du spiser glutenfritt eller ikke. Du finner hele oppskriften i skrevet format på kane.no, ny nettsida mi. Der har du det ganske sånn oversiktlig og rent. No bullshit.